hvis du er liksom sånn doktrinær EU-motstander, noe jeg ikke er, så er du ofte veldig opptatt av noe som heter Krokodilleklubben. Krokodilleklubben er en gjeng i Brussel som er dedikerte federalister. De ønsker å bygge The United States of Europe, altså at de ønsker at, at Europa skal følge samme veien som USA, og at nasjonalstatene skal reduseres til den rollen som staten har i USA, da blir Norge liksom West Virginia eller et eller annet sånt da. Men de folka der, det er en middagsklubb altså. Mens jeg tror heller at det er ikke noen egentlig noen idé blant de som styrer EU om å svekke nasjonalstaten eller å bli ditt eller datt. Jeg tror at kanskje forklaringen er såpass enkel som at, ikke sant, et vaffeljern vil lage vafler, og EU er skapt med ett overordnet mål, og det er å regulere. Og hele EUs eksistensberettigelse ligger i det å regulere. Er det ikke handel også da? Viktig komponent? Ja, regulere handel. Ja, selvfølgelig. Ja, så ja, det vil vi gjøre. Saken er at det samlede EUs regelverk, acquis communautaire, har jo vokst fra å være en tjukk bok til å bli liksom en mange, mange titals meter, med, hvis du bare trykket ut og stablet ved siden av hverandre. Mm. En gigantisk mengde med reguleringer, for det er det EU gjør. De regulerer. Og så det er liksom snarere enn en konspirasjon og en tanke om liksom at det er noen som har sittet med liksom, det er dette vi ønsker å oppnå, så er det bare det EU gjør. De regulerer, og det er en akselererende reguleringstrang. Mm. En del av reguleringen, og veldig mye av reguleringen, reduserer jo kostnadene ved regulering. Mye må reguleres, og det er en outsourcing, ganske enkelt at de gjør det i Brussel, så vi slipper å gjøre det i Oslo, og det at man, det er stordriftsfordeler, for hvis man gjør det sentralt, så slipper man å gjøre det i alle 28, eller 27 nå da, medlemsstater.